Sånn ser de ut, snøskutere har flest. Det er en motor, det er et belte eller to, og det er et styre. Men når all som produserer den kjøredoningen skryter omtrent lik mye av produktet sett, så blir det ikke så enkelt å orientere seg i lende. Men enkelte forskjeller finnes det nå da, tross alt. I det her programmet så skal vi lett brukerne få komme til ordet. Vi henvender oss til folk som har et mer eller mindre profesjonelt forhold til snøskuter. Og straks gjør vi oppmerksom på at ingen er betalt for å si det de tenker. Folk snakker rett av levra. Og vi drar til skogs, først til Selbu. Det skal ikke mye til. En bjørkekvist henger fast i bindingen. Under fallet vris foten. Resultatet blir brudd i ankelen. Noen timer etter får Røde Kors hjelpekorps i Selbu melding om at mannen er savnet. Og det haster. Det er ikke mer enn 4-5 kuldegrader, men i den sterke vinden og snøføyka er det fort gjort å pådra seg forfrysninger. Hjelpekorpset vet omtrent hvor de skal lete. For sikkerhets skyld blir det med en kjent mann i terrenget for å hjelpe til under ledningen. Slede, førstehjelpsutstyr, alt er i orden. Det gjelder snøskuteren også. Utstyret må ganske enkelt fungere under slike aksjoner. En motorstopp for eksempel ville vært katastrofal. Terrenget i Selbu er dessuten ofte både kupert og vanskelig å kjøre i. Skuteren skal kunne ta seg fram, uansett føre, og om det ikke finnes spor i terrenget fra før. Hjelpemannskapene kommer fram i tide til en blek, kald, men ganske lykkelig mann, som har lært hvorfor man aldri bør gå alene i fjellet. Hjelpekorpset i Selbu teller omkring 30 medlemmer, som gjør en viktig jobb uten noen form for godtgjørelse. Gjennom opplæring i Røde Kors har de lært å vurdere og behandle en skade. De gir førstehjelp, slik at mannen kan fraktes ned til bygda uten at skaden forverres, og slik at transporten foregår uten smerter. Og så er det strake veien tilbake til parkeringsplassen. Det kjøres pent og rolig nå. Situasjonen er under kontroll. Og siden det jo bare var en realistisk øvelse, tar Asbjørn Leikvoll i hjelpekorpset seg tid til å svare på et par spørsmål om snøskutere. Kunne de brukt hvilken som helst skuter i Røde Kors-tjenesten? Nei, det er stor forskjell på skuter. Ja, hva er forskjellen? Ja, det er fremkommeligheten og at den er sikker da, i drift, det er noe mye å si. Så mye da, så kjører vi leteaksjoner og sånt, så er det aldri oppkjørte spor, og da må vi ha en skuter med god fremkommelighet. Og mange kjørere, uvante kjørere, så en skuter som er litt til å kjøre i forhold til å gå til å komme fram. Mm. Hva vil du si om den Lynx-skuteren dere kjører? Nei, jeg vil ikke si noe annet. Jeg har bare gode erfaringer med den. Den går godt og startvillig, og aldri haft problem til noe slag. Service? Den er fenomenal. Det var Selbu Røde Kors hjelpekorps, og det er jo tydelig at man der i gården har finnet en skuter som passer godt til deres behov. Og det er selvsagt viktig at en grundig tenker gjennom hva for behov en snøskuter skal dekke, og hva for utfordringer den doningen kommer til å møte når den skal ut i terrenget. Det er jo sagt om poteten at den kan brukes til alt. Det kan også sies om visse snøskutertyper, skal vi se. Mens det holder på å bli full sommer i lavlandet, midt i mai, tar vi turen 900 meter til fjells.
Vi drar til Grotli Høyfjellshotell, som ligger i et storslått fjellområde, midt mellom Østlandet og Nordvestlandet. Og målet med turen, det er å snakke snøskuter. Hvilke spesielle krav stilles det nå til en hotellskuter? Vi spør sjefen på Grotli, Are Berghem. Er skuteren her først og fremst brukt som et morsomt leketøy for hotellgjestene? Ja, den ser kanskje slik ut nå, men dette her er vel litt slik å se det når oss har tid, litt like innimellom. Det er klart at det er vel det som kjennetegner en hotellskute, hvis det er noe som heter det, at den blir brukt til veldig mange forskjellige ting, og dette her er jo en litt slik aktivitets... På aktivitetssida så kan den brukes til forskjellig, ja. Grotli har mye vinter. Snøen, den kommer ofte i oktober-november. Hotellet åpner først i februar, og har faktisk to vintersesonger. En fram til mai, og en ny som starter i juni og varer et stykke ut i juli for sommerskiløpere. Og hele tiden skal løyper kjøres opp, merkes og vedlikeholdes. Beltet på lynxen er ganske bredt, ca. 60 cm, noe som gir plass til både ski og staver i sporet. Det er slalomløypet på Grotli. Den brukes så lenge det er snø. Over foten av bakken står skuteren i beredskap, i tilfelle noen skader seg og trenger transport, eller hvis skitrekket stanser når noen har vært borte i sikkerhetslinen på toppen. Gjennom årene har det vært mange skutere på Grotli, og før innkjøpet av denne lynxen gjennomførte man en liten test. Ja, du kan si da skulle handle skuter, eller anskaffe ny skuter for en 2,5 år siden. Så det klarte oss å være i tvil. Det er mange skuter på markedet, og sikkert mye, mye gode maskiner. Så det var sommeren, og da hadde oss to skutere her. Det var dere her å sitte på nå, og så var det en omtrent maken da. Litt annen farge. Og da tenkte oss at før oss bestemmer oss for hva til skuter oss vil ha, så har vi lyst til å prøve å teste dette her litt grann. Og det var jeg og faren min da, som i grunnen helt enkelt foretok en test. Det foregikk på den enkle måten, at vi kjørte opp en bratt li, så fikk oss en utflating og en ny, brattere og lengre li. Og kjørte med sommerfart, og kjørte dem helt parallelt oppover, kan du si. Og den andre måtte gi seg. Han hadde problemer helt fra starten, og måtte gi seg relativt tidlig i løpet. Og da kunne vi bare rolig kjøre videre med den og sitte på nå. Nå er det jo mange som har nevnt akkurat dette med lynxen og evnen dens til å ta seg fram. Hva tror du det kommer av? Ja, nå er jeg jo ikke en teknisk ekspert, og skal vel ikke prøve å gi inntrykk til det her og nå. Men det jeg oppdager er ganske enkelt at den er da til dels mye bedre enn andre til å ta seg fram. Jeg har vel en mistanke om at det kan ha med vektfordeling å gjøre. Det er klart mange til seg skuter er relativt like, men i hvert fall like å se på for en lekmann, og de har jo stort sett som om motoren. Men det som skiller dem er altså, kan du si, altså framkommeligheten som da er til å gå på vektfordeling, og også da kjørekomfort. Det er fenomenalt god å kjøre det vi her lyngsen oss har nå. Så du mener at som hotellskuter, så er denne lyngsen her godt endt? Ja, hvis det tar utgangspunkt i når vinteren kommer, så kommer den altså ofte, og så har mye og raskt vær her, i hvert fall om høsten. Og snøen kommer fort, og den kommer ofte i ganske store mengder. Og ganske typisk var det jo like etter oss fikk denne skuteren her, så fikk den virkelig prøvd seg. Og da kom det ekstremt, den høsten kom det ekstremt mye snø veldig fort, og veldig laus. Og en del ture jeg hadde da, der var jeg virkelig jeg ble imponert. Jeg var ikke sikker på om vi kjørte røde, blå eller svart skuter, men da jeg kom hjem så fant jeg ut at den var røde omsider, men den ble rett og slett borte i løssnøen. Slik at det var, da fikk den prøvd seg på den. Og det kan være tider da det er kaldt, det kan være tider da det er mye vind. Og så er det dager som i dag, da det er stilt og så klår sol, men da snøen har bredet seg, og nå begynner vi denne her sommersnøen, som på en måte liksom et kulelager oppå den hardere snøen under, og under alle disse forholdene så er vi veldig tilfreds med den lyngsen som vi har fått.
En sterk påstand kanskje, men faktum at det går med at skille mange liter bensin for preparering av treningsløypa for norske eliteløpere. I motsetning til utlendingene som de må konkurrere med, så må nemlig nordmenn flest i eliteklassen preparere sine egne løyper selv. Og da det ikke noen tilfelligheter kanskje at det på svært mange av de skuterne står fabrikkmerket Lynx. I neste innslaget skal vi møte radarparet Oddvar Brå og Magnar Lundemo, sistnevnte ikke minst kjent som drivkraft i sin egen klubb i Meråker, idrettslaget Varden. De fleste kjenner vel han som kommer her, verdensmester Oddvar Brå, under en treningsøkt. Grunnlaget for mange av Brås triumfer lagt nettopp her i Meråker i Nord-Trøndelag, og når Oddvar Brå trener, da denne mannen sjelden langt unna. Magnar Lundemo. Han vet mer om trening enn de fleste. Han vet blant annet at løyper, de må planlegges i god tid før snøen kommer, og i denne filmen skal vi se litt nærmere på hva Lundemo gjør. Terrenget rundt Meråker er mylønt. Lundemo og idrettslaget har gjort en kjempejobb på dugnad med grøftegraving og drenering. Kan nå det være så nødvendig? Ja, i alle fall her i Trøndelag der det så bløtt, er det nødvendig. Og framfor alt i de årene at det ikke kommer kuldegrader før snøen kommer, så at jorda speker, da er det jo absolutt nødvendig, for helst har den det problemet med at vattnet siger opp i snøen og gjør løypa bløt hele høsten utover. Så det er absolutt nødvendig å få bort sånne bløt her som vi kan se enkelte plasser. At da er det jo ganske enkelt når snøen kommer, da er det tørt der. Myra forandres til et fast og fint belte. Det kan også brukes til løpetrening sommerstid. Men det oppstår mange nye bekker i terrenget, og skiløpene skal passere dem. Løsningen er broer med torv oppå. Ja, når den skal passere bekka, så lønner det seg å gjøre et godt forarbeid på sommeren. For hvis når du kommer til høsten da du ikke har gjort noen ting, så blir det som regel at du hever til noen barkvester, og så kommer vattnet opp, og så har du det problemet utover hele vinteren. Men hvis den tar seg tida til å legge til noen stranger først, som ligger skikkelig til, og så kaster over jord eller skjærer ut terv og legger opp på, så blir det slett og fint å vekte av en skuter. Den er jo så liten når den kommer på sånn at det skal ikke store bruer til, men den vil gjøre enormt mye nytte hvis du gjør et sånt arbeid på sommerstid. Enkelte trær må fjernes, og en del kratt. Lundemo fjerner så lite han bare kan, men det som må tas skal skjæres helt ned til bakken. Det for å kunne bruke de aller første snøfnuggene som kommer. Når et idrettslag har tenkt å gå i gang med et sånt løypeprosjekt, hva bør man ha tenkt på forhånd? Ja, først og fremst da, så må man jo ha undersøkt så at profilen tilfredsstiller de krav som stilles til konkurranseløypet, som kan bruke det i konkurranse også. Og det vil jeg si at det er en passelig blanding av flata, bakka og underbakka, og slik at også de tekniske ferdighetene blir satt på prøve da, som enkelte skarpe svinger, for eksempel som her nå ser vi en forholdsvis skarp sving, men det er jo bredt og fint, så det er jo ikke noe problem, det er jo ikke noe farligheter, men tross alt så blir teknikken sett på en viss prøve. Men det har liten hensikt å lage en løyp som ikke tilfredsstiller de krav som settes rent teknisk fra Norges Skiforbunds side, og sånn for eksempel for forutsetninger må det jo være at du skal bruke løypa både til trening og i konkurranse. Som vi ser, det er bare dager, eller kanskje en uke eller to, til snøen kommer for alvor. Da skal den kunne brukes fra første øyeblikk. Og her har Lundemo funnet fram snøskutteren. Han kjører opp et spor i tre bredder, det blir cirka 2 meter bredt, og han pakker den første nysnøen godt til for å hindre smelting, og dermed forlenge sesongen. Han foretrekker en skuter med enkelt belte fremfor en dobbeltbelter,
Hvorfor nå det, Magnar Lundemo? Dobbeltbelter er I alle fall ikke tingen til å begynne med. Det kan være, hvis du har en hard trasse siden før, så det nok sikkert bra. Men I og med at du har doble belter, så pakker den ikke like god som en breibanner. Det jo klart å se at det blir mye fastere etter en breibanner eller etter en som en dobbeltbanner. Neste skritt I prepareringen av løypa gjøres med denne enkle og hjemmelagde redskapen. Ja, det her altså en slådd da, som vi bruker å henge att I skuteren, og den absolutt nødvendig å ha nesten uansett føre. Særlig på når det tørr snø da, I alle fall. Og den jemner ut ujevnhetene I terrenget, og samtidig så pakker den jo litt rann også, men det jo først og fremst utjevne ujevnheter, og snøen han risler jo gjennom her ribbene vi ser på den her, og legger igjen snøen I dumpene da, og tar av på kulene. Og nå sporet tråkket og jevnet ut. Spormaskinen kobles på. Her det viktig å kjøre sakte og jevnt, cirka 10 kilometer I timen. Oddvar Brå ligger bak og gir sporet en siste finish. Hvordan mener forresten han, som aktiv løper, at et godt skispor bør være? Ja, det du først starter opp med, da, det jo for å pakke snøen allerede godt, så du har allerede fast. Det jo kanskje punkt 1. Og samtidig så at sporet da stødig, det vil si at det blir kanskje en 5 cm djupt. Og samtidig som det så bredt at man ikke har noen kanter og kan I alle fall skøyte, ettersom det har vært mer og mer aktuelt I det siste. Så, men først og fremst det at det godt pakket og at det fast, da. Så man kan egentlig få godt gjennomført trening. Det skal trenes effektivt I treningsløypa hele sesongen, men hva gjør Lundemo når løypa blir hard og isete og ubehagelig å trene I? En måte å gjøre det på, det en bra måte forresten, det å bruke horv eller mossaherv som vi ser oppi her da. Den har pigga på begge sider, og den vil rive opp all slags is og alt mulig, så at du til slutt får et forholdsvis mjukt spor igjen. Men du må kjøre att og fram eller rundt traséen mange ganger kanskje hvis det veldig hardt. Men det veldig effektivt, og det garantert at hvis du kjører nok med den her, så vil du da få løst opp sporet igjen. Og etter at du har kjørt den, da, så det jo viktig at du drar over en par gang med slåden igjen, så det jevner seg helt det hele. Og da det jo til slutt bare å legge et spor med sporleggeren igjen. Da har du et nytt og friskt spor igjen. Spør du Lundemo om han spesialist på snøskutere? Da nekter han for det. Men I løpet av 15 år har han prøvd de fleste merker, og vi spør hvilket råd han kan gi idrettslag som har tenkt å kjøpe skuter. Nei, jeg har bare det rådet å gi, at de må få til en skuter som sterk til å dra, og så at du slipper å holde og sette fast, og da det jo som sagt den Lynx 650 vel den beste til å dra, det finnes vel andre også, men min erfaring at den såpass sterk at du aldri behøver å sette fast. Og det det som viktig, at den sterk til å dra, og at det ikke noe småklus at man har på å reparere til stadighet, at den å stole på, pålitelig. Oddvar Brå, han bruker også Lynx, og har omtrent de samme erfaringer. Det nemlig ikke bare å kjøpe en skuter og henge tung spormaskin bak. Nei, det kan jeg nok helt sikkert ikke gjøre. Jeg har jo oppvokset på en plass der det ganske mye snø, og jeg har jo vært borte forskjellige snøskutere, og problemet mitt var I alle fall I starten da. Det var jo at jeg har problemer med å komme fram når det kom en halv meter eller tre kvart meter med snø, så da ville vanligvis skuten bare sette seg på enden, og da var det et stort problem med å komme fram. Så derfor så det ganske viktig hvilke snøskutere han har, I alle fall til det her bruken der. Magnar Lundemo, ja. Han jo ikke akkurat redd for å si sin hjertens mening om dette og hint. Desto artigere det jo da at han har vært seg en snøskuter av finsk merke. Skal vi si heia så mye? Men nå over til skogbruk og tynningsdrift.
Blant skogbrukere så har jo ikke snøskutteren stått særlig stert. Vel, den kunne være all right til å frakte mat og selters opp til høtta, men i selve skogbruket, niks, ikke brukbar, det har skogbrukeren ment fram til den senere tida. På denne bakgrunnen så gjennomførte Vedco AS et prøveprosjekt vinteren 1983. Det herre er gården til en Ola Aune, bonde og skogbruker i Tydalen. Aune har et problem felles med mange skogbrukere i Norge. Han har en del skog som burde vært tynna for lenge siden. Dårlig lønnsomhet er en grunn til at det ikke ble gjort. Dessuten gir traktoren stort produksjonstap i stekkvegene. Aune er heller ikke så begeistret for de skadene traktordrift påfører skog og mark. Jeg tenker da på rett og slett kjøreskader da hjula på traktoren og eventuelt lasse og likens vinsjen med veien og den skal dra inn hiva. Det her er problemet med tynning, har en ikke da hesten var trekkraft i skogen. Den kom seg fram overalt, også på smale stier. Men problemet har en løsning. I samarbeid med skogbruksetaten i Tydalen plukket Ola Aune ut et bestemt skogfelt for å prøve ny redskap i skogsdrifta. Redskap som utfyller tomrommet etter hesten. Bakgrunnen for dette prøveprosjektet i Tydalen er lignende forsøk i Sverige for noen år siden. Der er skuteren helt akseptert i dag. For å ha nytt av skuteren i skogen må flere betingelser oppfylles. Den må framfor alt være konstruert for å tåle belastningene i skogen. Den må ha kraftig motor, stor beltebredde og lengde. Selve arbeidet må også planlegges på en bestemt måte. Det utplukket skogfeltet til Aune ligger bare en halv kilometer ifra gården, og et par dager før høgginga kjørte Aune flere ganger opp en solid basvei. Denne basveien skal brukes både til tomkjøring oppover og kjøring med fullt lass nedover. Derfor er det spesielt viktig å pakke veien godt og unngå kjøring i sidehellinga, så langt som mulig. En snøskuter med doning har nok så stor svingradius. Derfor bør veien være uten krappe svinger. Til gjengjeld så kommer den fort fram med snøskuteren. På toppen av feltet begynner Aune å rydde stikkveiene. De kan lages ganske smal, mellom 1,5 og 2 meter. Arbeidet går raskt, og han får ikke noe produksjonstap som han ellers ville ha fått med traktor i stekkveien. Et og annet tre må rett nok bort for å få beine vega nedover i terrenget. Så kan veiene kjøres opp, gjerne flere ganger for å få dem så fast som mulig.
Avstand mellom stekkveiene kan være 12-14 meter. Myndighetene ser på tynning som et økende problem i Norge. Bare omkring 10% av vårt totale uttak tynningsvirke. Ser vi på tal fra Sverige og Finland, så ligger prosenten faktisk over 30, altså tre ganger mer av tynningsvirke her enn hos oss. I praksis betyr vel det her at vi i Norge lett større skogområder ligger i brakk, og at nye plantefelt heller ikke tynnes slik at de får gode nok vekstforhold. Øyne jobber effektivt. Tømret har jevne dimensjoner, en blanding av slipvirke og ved. Stokkene lunnes opp med rotenden innover mot stikkveien, slik at de lett kan veltes inn på doningen. Stikkveiene ryddes for kvist, som kan hindre kjøringen. Nå kan trea hentes. I hvert lass kjører øynene ned omkring 1 kubikk tømmer, eller en 800-900 kilo. Det har jeg ikke trodd var mulig, sier skogreisningsleder Åge Storsve i Tydalen, som hele tiden har følt dette prøveprosjektet på nært hold. Du ser på den lille skuteren, da, så virket det temmelig håpløst, men så jeg trodde ikke at den kom til å kjøre så store lass med den. Jeg så jo med en viss skeptisk på bruk av skuter, det gjorde jeg. For de skuterne som er oppe her fra før, det er en helt annen type enn den som ble brukt i det prosjektet her. Med smale belter og ofte korte belter og forholdsvis dårlig framkommelighet da, og i hvert fall med lass. Mens du her har en skuter som har et bredt belte og en voldsomt flyteevne. Og etter det som jeg har erfart og vært og kikket på drifta, og så har jeg har virkelig fått tro på skuteren på den bruken der også. Foreløpig har øynene ganske enkel sortering på veltplassen. Det blir slipvirke og ved. Men hvis en har flere ulike dimensjoner å sortere, så bør veltplassen helle litt nedover i lengderetning, for da blir det lettere å dra lasset fram til neste sortering. Mellom 3,5 og 4 kubikk kunne øynene høgg og kjøre ned i løpet av en 5-timers økt. Det gir brukbar lønnsomhet på kort sikt. Tynning er jo først og fremst en investering i skogpleie på lang sikt med tanke på fremtiden. Men snøskuteren er nyttig til mye mer fordi den er så rask, med en Åge Storsve. Hva for eksempel med all furua oppe i lia? Den som ingen rekner med i dag. Da vil jeg si det enda større fordel med skuter. For på grunn av hastigheten du klarer å holde og legge opp skikkelige leper, så som jeg sa, så er ikke kjøreavstanden det vesentlige. I øverst mot fjellbanen så står det jo ganske mye stor furu, og som rett og slett vært nullområdet fra før, som du nå har muligheten til å få hentet ut i den furua som står der. Og furu er jo i den dimensjonen er jo ganske godt betalt, og du skal ikke ha frem mange kubikene eller mange stokkene per dag for at du har en brukbar netto.
Det tok en halvtimes tid å hente furustokken, som vel er verdt et par hundre kroner. Men Aune har flere hytter også, og mye bjørkskog. Hvordan blir så økonomien i denne kjøringen? Noen ord om vedprisene, Storsve. Når det gjelder ved i dag, så det er den betalt med ca. 700 kroner per favn. Levert og ferdig kappa og kløvd. Og sånn som oppe i Tydalen her, så er det, eller i flere fjellbygder, så er det mye hytta. Det er ca. I kommunen her, så er det ca. 1000 hytta, og det er klart at de, la oss si, de bruker en favn ved hver dag i løpet av vinteren og året. Så det er klart det er 1000 favn med ved, det er 1700 kubikmeter med bjørk. Og det er en atskillig verdi i bare det. Ved fornuftig kombinasjonsbruk til tynningsdrift, plukkhokst og vedkjøring bør snøskuteren kunne reknes som et driftsmiddel på linje med traktor. Men bare hvis skuteren er konstruert for å tåle hardhent kjøring, med last oppimot et tonn. I djupsnø og vanskelig terreng er det særlig beltebredda, lengden og gripeevnen som er avgjørende. Beltet her er 60 cm bredt, og det har en fjærandes forlengning bak som kan stilles inn ettersom føret er hardt, løst eller normalt. To ski gir god styring. Her er styreskinna belagt med spesialstål for å gi bedre grep i svingene, særlig på hardt føre. Skien er laget slik at de ikke skjærer ned i snøen under rygging. Revers er helt nødvendig når en kjører seg fast, særlig da i kjett skog og kronglått terreng. Motorstyrke og giring bør også være antles på en skuter som skal brukes i skogen. Stort luftinntak og effektivt variatorsystem hindrer motoren i å gå varm, selv under tungt arbeid i låg hastighet, sier Ola Aune. Og jo, en skuter før, da, det var jo mer som en sånn fartsmaskin. Og jeg vet da, i hvert fall da, at den skuteren har ikke gått an å bruke til det her. Den har vært alt for liten, og det variatorsystemet på denne skuter er jo helt alles der mot det er på den og en slik fartsmaskine. Du skal jo ikke ha noe stor hastighet på motoren her da, før at variatoren begynner å dreg. Men på denne fartsmaskinen så må du ha mye mer hastighet på motoren da, før at variatoren skal slå inn. Nødstopp
er en viktig sikring. Hvis føreren skulle falle av i fart, så stanser skuteren øyeblikkelig. Meian må være brei for å ha god bæreevne, og helst profilert for å hindre skrensing. Bukken bør være dreibar, og helst ha et riflet anlegg for å hindre at tømmeret forskyves. Doningen bør være bevegelig, sånn at den føler terrenget best mulig. Ved oppstarting med fullt lass er det viktig at skuteren kan kjøre fram noen få centimeter før doningen trekkes med, sånn at den kan røkkes i gang. I denne filmen har vi sett på skuteren, doningen og hvordan utstyret kan brukes i skogen. Men hva med føreren? Er det bare å sette seg på skuteren og dure i vei? Nei, det er det ikke, nei. Hvis du skal starte opp i skogen med skuter, så kreves det en del erfaring ved kjøring på forhånd. Det er ikke bare å så ta skuteren og dra til skogs og høyre på lass og kjøre hjem her, for en som ikke har gjort det før, tror jeg aldri kommer til å gå noe bra. Det vil en del øvelse i hvert fall, det er sikkert. Men har en først lært teknikken, så går skuteren dit en vil i skogen. I svensk skogsdrift er snøskuteren et fullt akseptert driftsredskap. Folk som har brukt snøskuter i skogen i stund, de sier det gjerne slik. Lik bra som hesten, men raskere og lettere å stelle. Og det er vel ingen dårlig attest.